I dag skal jeg begynne Euroville. Materialet jeg skal bruke er senile. Dubbing. CDC. Og hackle. Start med å feste bindetråden cirka midt på kroken. Lager en base for andre materialer. Tar jeg senilen. Strekk den litt for at den skal bli rett og fin. Fester ned midt på kroken. Ganske lengde. Nå bruker jeg en lysoliven farge. Ørvillen er litt sånn midt imellom lys og mørk. Så fester jeg en hackle. Fra før har dratt av de bakerste fiberne, så det skal sitte bedre på kroken. Fester inn opp på senilen. Sånn. Så plukker jeg ut to CDC-fjær. De fleste CDC-fjærer i en pose har jo en vinkel som gjør at de peker denne veien. Jeg legger det sånn, sånn at de peker hver sin vei. Bare øser de er like lange og ligger tett inntil. Samler fiberne i hånda. Så skal jeg legge det oppå basen her fra før. Oversiktene. Så reiser vingen. Med litt forskjellige tørn, sånn at den står fint. Så samler jeg fiberen oppover. Så stopper du når du er fornøyd med stammen. Litt 8,5-tørn. Så bygger jeg opp med litt bindetråd bak. Litt for mye. Sånn. Så tar jeg dubbingen. Dette er kapok. Fra Staffan Lindstrøm, flyter meget bra. Flywright er fullverdig materiale, ja. Det er bare husk å bruke flytene. Sånn, jeg tar det flere omganger. 8,5-tørn. Fester på litt mer. Fordeler dubbingen jevnt og surrer på. Klikk. Ta hackle. Nå har jeg klart å rote bort hackle-klemmen min, så dette blir med hendene nå. Litt kronglete, men vi overlever det nå i vintersesongen. Jeg får jo greit. Kontroll når du bruker hendene, synes jeg. Det er negativt ved det. Sånn. Fester jeg den med krokøyet litt bak, sånn at den ikke bygger opp for mye der. Klipper stikker litt bakover, synes jeg det er lettere. Og fester inn her, ja. Og på oversiktene. Sånn.
bare på litt mer dubbing. For selve innfestingen av hacklet. Klipper av bindetråden. Så liker jeg å snu flua litt og plassere fibret sånn jeg vil. Helt nøyaktig etterpå. Sånn. Det er ikke noe med sendillen. Det er viktig å gjøre helt til starten. Det er å brenne bakerste del av snillen for å få en litt mer avrundet tupp. Akkurat det tror jeg at fisken er så veldig nøye på. Men det ser litt ganske, det ser relativt estetisk ut, så det er noe jeg pleier å gjøre. Sånn. Litt stor vinge. Øreviljen er jo den flua har litt størrelse. Dette er da min versjon av ørevilje. Kommentere og stille spørsmål og se hva slags flue jeg har lyst til å se jeg skal begynne. Takk for meg.